Selv om dere kanskje synes at vi er et dølt drittband, så må dere late som at dere synes det er kult, ok? For det her filmes, og tas ut. 1, 2, 1, 2, 3, 4! Yeah.
Takk, takk. La oss bemanne orgelet, Markus. Den låta her er helt ny. Låta her er helt... Fuck, skjønner du. Låta her er helt ny, den heter About the Picture on the Wall. Ja. Er det klare? 2, 1, 2, 3, 4... Yeah.
Takk til Markus som la igjen en ganske heftig gitarrsolo der. Bridgen på gitarren min driver å fucke seg opp, så jeg må bare skru den ned. Vinyl and Hurt.
Alternativ versjon, men sånn det når det live. Ok, neste sang heter Tuesday Morning Hippie Trail. Den handler om at man våkner hver morgen og bare gjør ting man ikke vil, når man egentlig vil andre ting. Da har jeg den her, ja. Jeg tror kanskje sånn. Kødda. Det går bra. Ok, jeg klarer ikke så. Nei, jeg starter samtidig. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Something about mental jail is the fact that I'm not out on that trail. It's
How did the redneck find the sheep in the grass? Satisfying. Designen her heter Peacepipe. Husker dere da indianerne drev og sendte sånne fredspiper rundt bål og sånn, når de var endelig blitt venner igjen? Jeg synes at hele verden burde gjøre det, egentlig. Og det den designen her handler om. Klare? Ok. Du kan telle opp det da, hvis du har trommet. Thank you.
Hvem er du?